wants to watch, ja. Vi har vært her før, ja. Jep, dette grunnen. Dette faktisk grunnen. Åh, kan ikke det da være forskjellig, ja? Telt litt. Jeg vil ikke ha non-rares! Jeg vil ikke ha flere non-rares! Hvor fyrverkeriet mitt? Jep, ikke noe skryt av. Absolutt ingenting fikk vi i de pakkene der. Vel, nå kan jeg garantere dere at vi får minst én Monster Watch, og minst én Man of the Match. Hei folkens, og velkommen tilbake til nok en ny pakkeåpning på kanalen. Og i dag så har jeg noen godsaker for andre. Jo, vi har 100k pakker, jo, vi har free packs, og ja, vi kommer til å få spesialkort. Clean til 2000 packs for enda flere pakkeåpnings. Og ellers så kan jeg bare introdusere det hele med å si vi har Wants to Watch January Transfers ute. Altså, det her sjukt. Vi har Depay, vi har en god del andre også, men jeg kommer ikke på de i farta. Vi skal gå inn og se på de akkurat nå. Vi har 100k-pakker der vi kan få inform, sånn som Robben, vi kan få Kovacic, og ja, Kielini er god av nå. Ved siden av det har vi turneringens lag fra da Afrika-mesterskapet, og tro meg, det er noen veldig spicy spillere der inne, blant annet Mané og Salah. De to er de som liksom står øverst. I tillegg til det så har vi banens beste kort, og det er med Yaya Toure, Son og Walcott. De har jeg virkelig lyst til å pakke. Vi har blant annet interessant spiller fra sommeren. Det er da en av pakkene, det er Scorebuilding Challenge. Og så har vi spiller fra turneringslag i Afrika. Det er klasse. Men det er disse vi skal bry oss om først. Det er 4000 pakker igjen, og jeg kommer til å ta og åpne 100k-pakker helt til de sier stopp på min FIFA Points account. Og altså, kjenner jeg min pakkelag rett, så kommer jeg ikke til å få noe bra. Men i dag så har jeg faktisk litt forhåpninger. Vi begynner med første pakke. 3, 2, 1. Er det noe walkout vi starter med? Kanskje potensialet. Nei, det er ikke walkout. Kan det være noe bra? Liten flare. Jeg satte på at det er noe bra. Er det Aspi? Nei, det er Aspi. Vet du, Aspi er ikke god nok. Han er rett og slett ikke god nok. Ok, er det noe annet? Ok, neste pakke. Hva får vi her? Boom! Er det noe walkouts? Nei, det er ikke det. Kan det være noe stor flare? Det er ikke inform heller. Hva får vi? Du har jo vært Monster Watch før, men nå får jeg deg. Ja, det er deilig det. Bra, yay. Bra! Vi får Wilfred Zaha da, og han har byttet nasjon tilbake igjen til Ivory Coast. Også kjent som Elfenbenskysten, også kjent som landet som Dombia, de Drogba, Yaya Toure kommer fra. Jusna! Og tror du ikke bare vi får legenden? Se på det her, se på det her. Victor Ibarbo er tilbake igjen i Serie A, der han hører hjemme. Herregud for en mann. Det her er en scorebuilding challenge jeg gjorde for en liten stund siden. Vi har en sjelden gullpakke med bare sjelden kort. Det er da vel å merke både consumables og spillere som er litt dritt. Men jeg satser på at vi får noe bra. Det er ikke walkout, men det trenger ikke være walkout for å være noe bra. Wants to watch! Yes, da, Fennom! Det er så deilig! Det er han jeg har lyst på også. I en scorebuilding challenge pakke så får vi Guedes. Altså, hvor klasse er ikke det? Altså, se på de statsa her. Vi har 87 tempo, 77 dribbling, 76 skudd, 70 passninger. Det der er helt sykt. Han har da gått over fra Benfica og gått for 100k. Altså, det sier sitt. Han her har skyet potensialet, og han har kunnet bli drit god. Tro meg, jeg skal liksom ta vare på det kortet her. Det skal være babyen min, det. Tenk at den pakkeåpningen her allerede er bedre enn det vi har tidligere. Det er ganske vilt. Altså, Guedes! Ok, det er 2500 igjen. Vi får ikke en walkout. Vi får en liten flare. 100k-pakkene er ikke så bra, virker det sånn. Vi får en Joe Hart, da. Men jeg har lyst på en Wants to Watch. Nå har jeg fremdeles fått den utenfor de garanterte, da. Så det er jo ganske nice, egentlig. Neste pakke, heller ikke noe walkout her. Ok, en liten flare. Kan det være noe bra? Det har en Gundogan inni seg, altså. Jeg sier meg godt fornøyd med det pullet der. Altså, heller, kompis. Du er en god, knakende, strålende kar. Chocolate is so... så god. Ok, jeg har lyst på en svær spiller! Er det Wants to Watch? Det er inform! Det var to veldig svære der. Ok, greit. Fokus. Det er Gomis, og så er det en annen inne der. Jeg så det var to enorme players. Jeg kommer til å lokke øynene mine. Hva er de for? Please være Wants to Watch. Please være noe annet bra. Og 3, 2, 1. Ok, wow, Sakko! David Luiz også! Herregud, for en pakke! Helt ærlig, jeg tror det er en av de bedre pakkene jeg har fått på FIFA 17. Wow, Gomis, Sakko og David Luiz! Se på den maskinen der, altså, hva hadde du tenkt hvis du møtte på han her i smug, midt på kvelden, på en lørdag? Altså, da hadde jeg pisset på meg. Også David Luiz da! Altså, sorry, Mignolet, men han er en dritgod spiller. Siste 100k-pakke, hva får vi her? Nei, enda en inform! Hvem er det? MS Japan! Japan! Hvem i alle dager er Hasebe? Han har faktisk aldri i livet mitt hørt om. Hatatua! Altså, denne dagen så jeg ikke komme. En midtstopper fra Japan, som er inform. Hva skjer med verden? En ydmyk Matic ved siden også. Dette har vært en knallgod pakkeåpning så langt. 284 rate også. Altså, jeg klager ikke. Dette er helt fenomenalt. Ok, folkens. Dette har vært en veldig god pakkeåpning. Uavhengig av om jeg har brukt mye eller ikke. Altså, jeg har brukt 12.000 FIFA points. Det gikk veldig fort. Men jeg har fått veldig god uttelling. Altså, de tidligere pakkeåpningene seg har jeg brukt så enorme mengder penger. Men nå har jeg fått veldig bra spillere på få pakker. It's all in the headband, you know. All in the headband. Men nå har vi spillere fra turneringslag Afrika. Og så har vi interessant spillere fra sommeren. Da kan vi unne oss ei lita slurk av børden, for å si det på den måten. Burn, spons meg, vær snill, jeg elsker dere. Mom's got huge tits!
Ja, sjekk her da. Hvem har vi fått fra startoppstillingen? Jo, boom! Vi har fått tak på dette. Han er jo faktisk skitskummel. Også han her da. Vet du hva, det poolet er jeg dritfornøyd med. Men det er det laget her vi må se nærmere på, for det er disse spillere vi kan få. Vi har da en Pogba, vi har en Higuain, vi har en Ben Arfa, en Hummels. Det er noen veldig gode spillere som jeg faktisk har veldig lyst på. Så planen min, det er å åpne i hvert fall den ene her, og om vi får noe dårlig, så vil jeg åpne flere, for jeg har lyst på mange av de gutta her, de er flinke. Så vi kan starte med den her, pakke mitt eneste Afrika Man of the Match-kort noensinne. Altså, det her kan bli veldig bra, eller veldig dårlig. Det er to som er gode, det er Salah, jeg vet ikke om han har walkout, og det er Mané. Resten er relativt mediocre, vil jeg si. Ok, jeg ser ikke, jeg holder meg sånn her, men jeg ser fremdeles ikke, jeg vet ikke hva som er på skjermen nå, men 3, 2, 1, gå! Hvorfor heter du Thomas? Det er et veldig random navn til en person som deg. Ikke noe rasistisk, ikke kom med de kommentarene engang. Men du kan ikke si at en ghaneser som spiller for Atletico Madrid er en Thomas-type. Altså, han ser ikke ut som Thomas Gjertsen, han er blant annet. Men dette var rett. Da har vi interessant spiller fra sommeren. Og tro meg, hvis det legger her nå, så kommer det til å bikke helt over for meg. Da kan det være noen enorme spillere. Og hvis jeg får en Pogba igjen, så shitter jeg pantsa mine, rett og slett. Det er ikke walkout, det er ikke i det hele tatt. Vi får en wants to watch, åpenbart. Det er ikke Allison, det er Allison, vet du. Han skal rett inn igjen i det laget, og så skal vi mekke flere spillere. Altså, se på det stygge smilet hans. Han bare tenker, du dreit deg på leggen, jeg suger, og jeg burde ikke være wants to watch. Det som er dritnice med den scoremaking-challengen her, er at det krever så å si ingenting. Det er totalrangering på 82. Og du trenger bare å submitte én spiller. Så derfor kan du bare submitte, submitte, submitte helt til du får noen gode. Og det er planen min i dag. Altså, jeg gir meg ikke før jeg får en Pogba, jeg. Han går for ydmyke 70k, han karen her, ja. Ok, det var imponerende, faktisk. Altså, jeg har made profit på den pack-åpningen her. Hva skjedde med livet? Gjett hvem som har fullført enda en. Det er meg. Treff midten, da! Tingen er at det skal legge. Hvis det legger, så er det enten en av de store gutta. Og jeg har lyst på en av de store gutta. Ok, er det noe bra? Ok, det er åpenbart en wants to watch. Er det Shaqiri? Nei, det er Mbolo! Han har jeg lyst på lenge. Altså, det er godt pull, og jeg sier meg mega godt fornøyd. Tingen er at det her har vært en spiller jeg har lyst til å plukke opp, for han her har jo faktisk et infokort. Men det er åpenbart spiss. Men han her er veldig god stats. Se på de statsene der, altså alt er over 80 som er vesentlig. Passningen kan jo være litt bedre, men det driter vi. Det er litt dritt da, for den er skadet, en sånn langtids skadet. Men det er dritbra, kortet er veldig bra, så det blir bare værende i klubben min, i og med at jeg ikke kan selge det, det er litt trist. Men fortvil ikke, vi er ikke ferdige enda, vi kommer til å ta enda en, i hvert fall. Ny spiller er klar. Ok, det her er no reaction pack whatsoever, om det legger eller nei. Ser du trynet her? Ikke et eneste ansiktsuttrykk, jeg melder det her nå. Bra, Randulle. Du dreit deg ut. Du dreit deg loddrett ut. Denne karen går per nå for 60k. Det er jo veldig greit i og for seg, men jeg får ikke solgt den. Så jeg vet ikke helt. Skal jeg bare fortsette den runddansen her og bare vente til jeg får noen knallbra noen? Altså, jeg melder Pogba. Ja, han er jo gode venner, du vet. Sorry, Gileon, og du blir rett og slett offret. Altså, jeg er ikke ferdig helt enda. Time to put on the head! Nobody wanna call me the world. Se den pakka der, inni der så er det walkout. Nei, det er ikke noe walkout nå heller, vet du, men vi venter i spenning. Kan det være noe bra? Det er alle sånn igjen, akkurat greit. Gjett hvem som tar den challengen der en gang til. Another one! La oss be ved Burn sitt nærvær. Nå har det seg sånn at jeg er veldig glad i Burn. Og som dere ser, den posen her. Ja, det er bare Burn oppi. Altså, jeg vet ikke om jeg kan vise det til... Jeg ser sånn den kveiken. Altså, mamma, du burde være stolt om meg. Jeg er avhengig av det her. Jeg er ikke avhengig av drugs og sånt. Selv om at det her er ganske avhengig av skapene det også. Men yes, ved hjelp av den hellige børn, så skal vi rett og slett åpne den her. 3, 2, 1, gå. Putter den oppi her. Ikke noe walkout. Kan det være noe bra fremdeles? Det er jo stor flere. Veldig god form på den. Det er Krychowiak. Et høyt rate av spiller. Men jeg vet ikke om jeg er så greia på bollholdene. Altså, har dere sett han der type som har sex med bilen sin? Det er å dra det langt, men altså, jeg har et ganske intimt forhold med de burnflaskene her. Å, herregud, for et miserabelt liv. Jeg vet ikke helt hvor mye lyst jeg har til å pante de. Det blir liksom som å gi bort barnet sitt i Fretex, liksom. I'm not the one. Hallo? Ja? Men, da må du komme her og åpne en pakke med meg. Nei, det her er lille problem. Han skal åpne pakke da, for jeg har drittårlig packlock, og hvis du får Pogba til meg nå... Åh! Jeg trodde det var walkout. Kom igjen da, noe bra. Er det... Ey! Det der er bra! Det er faktisk en av de bedre jeg har fått. Takk til da. Du har relativt bra packlock. Takk, takk hjertelig. Ta jeg den. Yes, da fikk jeg en PlayStation-kontroll i retur. Jeg ser ikke at jeg får være mer enn du sier.
Ja, du er så heldig at du får være med i rendelsen. Ja, vet du, du er stjerne. Som dere ser, så er en duplicate. Det er jo litt bad, men tro meg, vi er ikke ferdig. Hva skrudde du på din? Nei, her da! Ja da. Altså jeg blir ikke blakk av de greiene her. Jeg bare får ut spillere. Det er sånn vårrengjøring, det er det jeg liker å kalle det. Det er ikke walkout, da er det ikke en enorm spiller. Kanskje det er noe bra, det er Sansone, vet du. My man Sansone. Han holder et hjerte, holder et hjerte til deg og kompis. Jeg er egentlig litt glad i deg, men så er jeg ikke glad i deg, for du er ikke så god. Men ja, ny pakke. Da har jeg sagt en ting, folkens. Jeg elsker pakker. Skal vi gjøre en ting, folkens? Vi kan si farvel til min kjære hår. Fordi de er borte innen den gangen dere ser det her. Altså, da har jeg ikke mer hår, da er jeg skinnet. Nei, det er lol jokes, jeg er ikke helt Preben Fjell. Shots. Neida, men altså, jeg har klept meg i hvert fall. Jeg har ikke så langt hår, fordi dere stemte. Og 75% av dere vil ha det bort. Altså, det sårer meg. Dere er ikke True Randulli fans, jeg har alltid langt hår. Det er ikke walkout nå heller, vet du. Hei, Gaitan. Du får ikke noe spill... Jeg vet ikke om du får spillet ditt. Men det er bra pull. Yes! Syk musikk! Spørsmålet er det godt nok? Det er ikke det, vet du. Åh, det er den beste SPC-en så langt. Altså, hvorfor? Derfor. Åh, bye bye, fan pussy. Denne gangen så skal jeg lokke meg for øynene, og så skal jeg se hva jeg får. Nå har jeg trukket. Jeg vet ikke om den er i gang. Jeg håper den er i gang. Jeg vet ikke om det er fair, så jeg vet ikke noen ting. Jeg kommer til å snu meg om 3, 2, 1. Hei, Alisson. Hei, du. Åh, nei, nå glemte jeg å si noe dritmorsomt, sånn som jeg alltid gjør, for det er lettest type når en skolebinding-channel-greier kommer. Bad for dere, da. Ikke så bad for meg, for det er lettest hele tiden. Skjert, der han dule. No one has ever done that! No one has ever done that in the history of Dota! Så yes, folkens, der var dagens pakkeåpning ferdig. Jeg sier meg godt fornøyd. Altså, vi har hatt en Gaitan, vi har hatt to fra det nye Wants to Watch-laget. Vi har hatt en Man of the Match. Og ellers et par andre veldig gode pulls. Vi hadde en pakke med en inform, en Wants to Watch og David Luiz. Altså, det er sterkt. Klikk til like-knappen for enda flere pakkeåpnings. Og den SPC-en her, den er veldig, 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 veldig beneficial. Det kan plutselig smelle, og da får man noen svære greier. Takk og walkout, kan det være noe bra? Jeg stod flere. Åh! Det er rød inni der! Hva er det her for noe? Hva? Det er Man of the Match inni her! Boom! Vi får Thomas! Vi får Thomas! Wants to watch, kom an da! Det er Wants to watch da! Søs folkens, jeg har vært Andule, du har vært en sånn legende, og som alltid så snakker vi en helt annen gang. Adios!